Kanskje får vi gå opp på trappa, og så måke. Opp på trappa. Og så skriver vi. Og så ruller vi. Ja. Ruller. Og så, ja, hvis du ruller. Du først. Ja. Ruller det første barna. Og så kommer Og så ja! neste. Skal jeg også? Jeg står her. Ja. Og så tar Salto. Og så Joe ruller. Og så alle sammen. Kja! Demotiv. Bort. Kja! Og så ut barna. Så er det litt. Men da trenger vi ikke bukke, da gjør vi bare sånn da. Kja! Ja. Og så starter vi. En. Kja! Nei. Kja! Kja! Og så ut. Og så voksne. Ja. Kja! En. Hvordan gjør du det? Den. Går det bare opp her? Ja. Og så ut. Og så kommer jeg steg. Ja. Ok, start det. Skal jeg få det? Ja. Den. Så ned. Gå ned. Ja. Og så en tur. Ja. Og så den. Eller jo. Alle går jo ned. Og så da går du ut sammen, og så blir det knivstikking. Ja. Så stikker du. Og så får jeg den ned. Og så den. Og så Da går det barna inn. den skal ha flere. Så skal opplysningen. Sjekker du samtidig? Ikke samtidig? Jeg kan stoppe filmen nå for noe. Nei, det går bra. Og så da kommer barna Ja, så kommer med barna. den. Ja, jeg kan ikke... Den. Og så 3. Den. Den. Og så tenker jeg bare og så tenk. Og så Og så kan vi ta en kata sammen. Også. ja, da er det vi kan lage. Ja, den må vi lage. Og så bukk og ferdig.